Hei, jeg Erik. Ja, og jeg Henrik. Nå skal vi snakke om kanskje det viktigste styringsverktøyet i oppstartsfasen, nemlig forretningsplan. Og her det mange som slurver. Forretningsplan beskriver alle planer du har i ett og samme dokument. Ja, dokumentet kan brukes både til finansinstitusjoner, til investorer, til samarbeidspartnere, men kanskje mest av alt omfor deg selv. Det viktigste innholdet i en forretningsplan, det informasjon om hva du skal selge, i hvilket marked og hva som unikt med den. Ja. Hvordan skal ideen realiseres? Hvilke økonomiske forventninger har du til prosjektet? Og hvorfor skal akkurat ditt prosjekt lykkes? Og her bør du kanskje også si noe om langsiktigheten i prosjektet og hvilke muligheter som ligger i markedet. Uansett kommer alle til å lure på hvordan du skal tjene penger. Ja, her det viktig å ikke ta helt av. Mange blir vel optimistiske og glemmer både utfordringer og de kritiske spørsmålene. Det er mye bedre å beskrive utfordringene og hvordan du har tenkt å løse det. Helt enig, Henrik. Jeg tror også at dette gjør at du får mer tillit til prosjektet ditt. Vi har nå tenkt til å gå raskt gjennom hvert trinn i forretningsplanen. Ja, det første vi starter med visjon. Ja, og det mulig du glad i å skrive, men her trenger du ikke akkurat å skrive en roman. Nei, det helt riktig, Erik. Tenk over hva som hensikten med bedriften, og hva du skal tilby kundene dine. Neste punkt, forretningsidé. Som nevnt tidligere, hvor du formulerer ideen enkelt og tydelig. Dette viser seg å være en kunst for mange. Ja, skriv ned hvilke produkter og tjenester du skal tilby, og hvilke behov i markedet du skal dekke. Til marked. Den største utfordringen å definere målgruppen. Hvem det du skal henvende deg til? Ja, altså hvem skal kjøpe produktene? Og det lett å bli ivrig og prøve å nå ut til alle. Her kan du lønne seg å ta en liten markedsundersøkelse. Finn din målgruppe. Det trenger ikke å bli avskrekkende dyrt det. Du kan gjøre veldig mye selv. Skal du starte en butikk i en bestemt gate, da kan du... Nei, stille opp til hvor mange personer som går forbi. Prøv å finne ut hvor mange som potensielle kunder. Konkurrenter også svært viktig. Identifiser konkurrentene dine. Her Google et topp verktøy som jobber gratis for deg døgnet rundt. Ja, helt riktig. Sjekk hvem som holder på med det samme som deg. Oppsøk konkurrerende virksomheter. Se litt hvordan de gjør det. Spør og glad. Blatt som deg kunde. Finn ut hva som fungerer, eventuelt hvorfor det fungerer. Bra tips. Neste punkt økonomi. Hvor mye penger trenger du for å komme i gang? Sett opp et budsjett, men hold litt igjen som en buffer. Trenger du virkelig en veldig fett bil, masse dyrt utstyr, parkett på kontoret? Ja, en regnskapsfører, han kan fort bli veldig dyr hvis du ikke lager deg et enkelt system over papirene dine. Et godt tips, kjøp en perm med 12 skilleark og sett inn alle kvitteringene månedsvis. Ikke sant? Husk at kvitteringer da blir mindre lesbare etter hvert, så sørg for å ta en elektronisk kopi. Neste punktet, det finansiering. Og nå må du ta stilling til hvor mye kapital du trenger for å på en måte realisere ideen. Hvor mye har du, og hvor mye må du låne? Sjekk også om det finnes støtteordninger, legater, tilskuddsordninger du kan dra nytte av. Siste punktet vi har, det fremdriftsplan. Og her må du lage en detaljert tidsplan for hvor du på vei. Skriv ned hva som skal skje, når det skal skje. Godt tips, Henrik. Og på den måten så har du hele tiden oversikt om hvordan det ligger an. Det finnes mange gode maler for forretningsplaner på nett. For eksempel på Innovasjon Norge, Altinn, og selvfølgelig på dnb.no. Ja, husk da at vi hjelper deg gjerne. Ta kontakt med en oppstartslos i DNB.